Hva faen, you're next. Da må du ta. Ja. Så tar jeg en gang til, og så da går vi. For nå er jeg så nærme. Det er jo samme som han fistuden nesten da. Han sleier noe i hvert fall. Men han bomner bare. Han står noe i ro. Der, ja. Sjef meg at han jækler på mili han der inne. Ja, det her er ikke problemet for min del i hvert fall. Altså bare står sånn. Du ligger jo langt over beskjedtimer nå. One shot det er jo det der. Kan du gjøre noe da? Må stekke. Hun kommer jo å sprenge etter meg, eller? Dårlig til å gjemme deg, han er jo blind. Åh! Jeg trodde egentlig jeg var ferdig før jeg sluttet å følge med på åpne på ting. Ja. Så mye gul for dere nå. Vet. Ni under, faen ja. Ni under gull, ja. Gud. Du får jo det bare en gang, da. Jo, men lal. Ni under gull for det der.